Hei, og velkommen til regnskapet. I denne leksjonen skal dere få vite hva formålet med et regnskap er. Jeg skal også komme innom balanse og T-konto. Så, hva er formålet med et regnskap? Jo, det er å registrere de økonomiske hendelsene og få en enkel oversikt over hva som har skjedd. Når vi har oppført regnskap, så er det lett å få oversikt over den økonomiske stillingen til bedriften, altså hvordan de ligger an. Vi får også et resultat i slutten av hver måned. Den økonomiske stillingen, hva er det for noe? Jo, det kan fortelle oss hvilken eiendeler vi har, og hvordan vi har fått penger til å skaffe det. Det som er viktig å tenke på når det er en T-konto, det er at debet er på venstre side, og kredit er på høyre side. Det skal jeg vise dere etterpå. Jo, det som er viktig med en T-konto, det er at du skal ha oversikt og se hva som inneholder. Så det som er lurt å starte med, det er å markere fire ruter bortover. Så trykker du slå sammen og midtstill. Deretter kan du trykke på her og velge nedre kantlinje, for da får du en kantlinje, en linje nederst der. Det som vi så gjør, er å ta nedover her. Det trenger ikke å være så langt, men det må være langt nok til at du kan få en linje i bånd som vi skal summere etterpå, og andre posteringer her. Så det vi da gjør nå, det er at vi tar høyre kantlinje. Da ble kantlinjen sånn. I bånd her, så velger vi først å ta nedre, og så tar vi øvre kantlinje. Det er samme om du tar nedre eller øvre først. Og vi må forresten få en kantlinje på midten der også. Da ser det oversiktlig ut. Og eksempelet i boka som jeg bruker, det er bok Service og samferdsel, temaboka, for VG1, fra fagbokforlaget. Der så står det at det er balanse per 1. mars 2009. Og du har kreditsiden på høyre side. Og kreditsiden i en balanse, det er alltid egenkapital og gjeld. Debetsiden, det er der du har eiendelene dine. Og eiendeler, det er det man eier, så klart. Og det vil si, det er det du kan bestemme over. Mens egenkapital og gjeld er det eierne har tilført av kapital, eller penger, eller låner. Altså at du har fått en gjeld. Og denne musikkgruppen, som kaller seg Flash, de har en egenkapital på kroner 11.000. Og så har det vært så heldig å ha foreldre som tror skikkelig på dem. Så de har fått lånt penger av dem. På kroner 40.000. Og som dere ser, de tallene her, de er bare i et kludder. Men hvis jeg markerer dem, eller vi kan jo markere hele nedover her. Og går vi opp til feltet her, så standard ikke noe spesielt format. Men hvis vi går på regnskap, så kommer det kroner, og det ser med en gang mye mer oversiktlig ut. Og denne musikkgruppa, den har jo så klart noen eiendeler også. De har noe utstyr som har en verdi kroner 22.000
Og så har du et bankinnskudd, altså når man har penger på bank. Og det de har inne på banken, det er 29.000. Og her ser du, her har du også litt krusler, så her går vi opp her igjen og velger regnskap. Og det neste steget nå, det er å summere. Da kan du enten velge å ta pluss eller er lik den pluss lån. Da får du 51.000. Og for å kopiere den formelen du har her over på den andre, så tar dere musepekeren i det høyre nederste hjørnet og skyver over. Og da ser dere at den formelen her er på den siden der, på venstre sida. Eller på debet-sida. Og siden det har blitt balanse, så er det riktig. Hadde det ikke vært balanse, så hadde det vært en eller annen feil, og måtte man bare gått gjennom. En ting, hvis dere merker at celler blir for små, så kan dere gå opp i raden her oppe, og dobbeltklikke. Da blir den akkurat stor nok, til at det som står i ruta ikke krasjer med noe annet. Når jeg kommer videre i boka nå, så står det at de har fått endret noe. De har kjøpt noe utstyr. Og jeg vil ikke ødelegge denne her helt ennå. Så det jeg gjør da, er at jeg kopierer hele her. Jeg merker den først, og så trykker jeg Ctrl, eller CTRL, og C. Da kommer det slike stipla linjer rundt. Det vil si at jeg har kopiert formelen. Så går jeg til det andre arket. CTRL, eller Ctrl, og V, da limer man inn. Men det som har endret seg, det er noe med utstyret deres. Fordi de har kjøpt noen nye høyttalere. De høyttalerne kostet 20 000 kroner. Det vil si at utstyret deres øker. De har mer utstyr. Så det jeg gjør da, jeg endrer formelen. Her tar jeg da pluss, siden det er positivt talt. Du kan også bruke er liktegn. 22.000 pluss 20.000 er lik 42.000. Men nå ser dere, det er ikke balanse her. Så her er det noe som har gjort feil. Og det er den betalte med bankkort. Det vil si at det går ut fra bankens skudd. Så da blir det sånn som jeg gjorde i sted. Pluss. Nei, det er ikke pluss. For det minker jo. Så da blir det minus 20.000. Og da blir det balanse. Balanseligningen kan man sette opp på en måte. Det er at eiendeler her er lik egenkapital og gjeld. Så de skal alltid være like. Og som sagt tidligere, er de ikke like, så er det gjort en feil. Da kan man bare gå og se på formelen. Formelen er oppi her. Da kan man se, er det riktig eller er det feil? Og det jeg gjorde nå, det var at jeg førte denne posteringen på to steder. Første gang gjorde jeg det der, ved utstyr, og så gjorde jeg det på bankinnskudd. En postering må alltid skje på to steder. Dette er fordi eiendeler er lik egenkapital og gjeld. For det skal alltid være balanse. Hadde jeg ikke ført det to ganger her, så hadde jeg ikke fått balanse. Da hadde det gått opp.
Og da hadde det ikke blitt riktig heller. Og som det står i boka, så står det at her er det balanse per 12. mars. Så da må vi endre på det. Og for å komme fort inn i den her, uten å dobbeltklikke på musa, så kan du trykke på F2. Så kan du komme deg frem til der, og så kan du man skrive 12. mars. Eller den datum det står i oppgaven. Og det er også gjort endringer den 31. mars. Så det vi gjør da, da kopierer vi dette her, Ctrl-C, går på et nytt ark, og trykker Ctrl-V. Og for at det skal bli litt enklere for lærere og deg selv å se hva arkene betyr, så endrer vi dette her, navnet på arket. Så det vi gjør da, vi kopierer den cella der, dobbeltklikker her nede, og limer inn navnet. Og det gjør vi på alle sammen. Slik at det blir enklere for alle å se hva som er på de forskjellige arkene. Her er det ikke balanse per 12. mars nummer. Det der her, her er det balanse per 31. mars. Så det sies, nå har det vært en endring, og det skal vi finne ut av. Skal først bare endre navnet på ark. Sånn. Det gruppa Flash har avtalt med sine foreldre er at lånet skal tilbakebetales med 2000 kroner hver måned. Og første nedbetaling skjer i mars. Og det må vi føre inn. Da tar vi her, trykker på F2 for å komme til formelen. Kan vi ta er lik denne gangen. 40.000 minus 2.000. Da ser vi. Det er ikke noe balanse her. Og hvor er det pengene går ut fra når de betaler til sine foreldre? Jo, det er fra bankens skudd. Så da må vi endre her. Da prøver vi. Minus 2000. Da ser dere. Det blir balanse. Og den her husker formelen fra 12. mars. Og det er ikke farlig, det er egentlig bare ganske fint. Som du ser, her er det ikke endret noe som helst. Det var alt for denne gangen, folkens. Neste gang kommer jeg til å ta for meg hvordan man lager et regnskap. Jeg kommer til å fortsette med gruppa Flash, for det er en ganske godt eksempel. Jeg kommer da til å vise hvordan man posterer, og hvordan man setter opp kontor i et regnskap. Så da ses vi neste gang, og håper denne videoen var fin og lærerik for dere. Ha det bra!